Hejsan, idag så tänkte jag smaka på de två helt nya energidryckerna från Coca-Cola. Disse här är då lanserat av Coca-Cola själv och ska då vara de enaste energidryckerna med den originala gode Coca-Cola smaken. De kommer förelöpe i två olika varianter med socker och utan tillsatssocker. I likhet med andra energidrycker så har den ett högt koffeininnehåll, den har guarana och massa B-vitaminer. Men skillnaden är då att denna är utan taurin och att kaffein är kun laget från naturliga resurser. Så utan att somla mer så är det egentligen rätt och slett att gå rätt på smakstesten och då tänker jag att jag ska smaka först på denna här Coca-Cola Energy med socker alltså så kan vi känna på den skillnaden utan socker senare. Dessa flaskorna här är förresten 100% förnybara. Det är bra för naturen. Så ja, då är jag egentligen väldigt spänd på vad den här smakar så då tar jag rätt och slett den här Coca-Cola Energy heter den och så tar vi och öppnar den här bara. Okej, okay, den lyden liker vi. Okej, okay, första intryck, vad luktar den? Den luktar till min stora överraskelse både Coca-Cola och energidryck på en gång. Ja okej. Okay. Låt oss smaka vad den smakar. Jag känner i hvert fall igen både Coca-Cola och energidryck. Jag kan liksom inte sammenligne den med något. Hvis den skulle ha mint med noe, så måtte det nesten ha vært sånn der is med Coca-Cola-smak som du får kjøpt i Sverige. Bare at det er en energidrikk, rett og slett. Oi, jeg ser at den her inneholder 29% sukker, mens denne 0% sukker. Så der har vi den store forskjellen, da. Skal vi smake på den snart. Ikke noe ille med denne, jeg liker designet på den. Men hvordan smaker denne i forhold til den her? Dere ser jo de er litt ulike. Den her er litt mer, hva skal jeg si, litt mer sort design for å symbolisere at den er uten sukker. Så da tenker jeg vi åpner den her også. Skal vi se da. Ok, 3, 2, 1. Ok, hva lukter den her da? Ok, den lukter veldig mye av det samme. Lukter også Coca-Cola Zero. Ok, nå skjønner vi. Den her var også god. Men det jeg lurer på da. Her står det energiprosenten. Her er det 5% i den med sukker, mens her er det faktisk 0%. Det er 0% energi, 0% fett, 0% fettsyrer, 0% sukkerarter og 2% salt. Her er det også 2% salt. Ok, og den store forskjellen er at når det går på energien i disse her, i den her så er det altså 179 kilojoule, eller 42 kilokalorier, mens i den her så er det bare 3 kilojoule og 1 kilokalorier. Men altså, hvis jeg skal komme med en konklusjon der eller noe foreløpig, det var jo absolutt ikke så stor forskjell på dem. Hvis jeg bare, ok, faktisk, så kjenner jeg, jeg vet ikke om det bare er meg, men jeg føler at jeg kjenner at den her smaker litt mer. At den uten sukker faktisk smaker litt mer. Kanskje fordi det sukker som ikke er i den her blir opphøyd at det er, altså at smaken gir større effekt da, kanskje. Altså, begge to var jo absolutt gode da, selvfølgelig. Men det står jo her, altså det er boblevann med koffein, guaranaekstrakt og B-vitaminer med søtstoffer. Mens her er det, her står det ikke med søtstoffer. Ok. Begge to er forresten 2 kroner i pant. Så om du ikke likte den, får du i hvert fall penger tilbake for den. Men ja, for å gi en sterk konklusjon da, så er det en absolutt, hva skal jeg si, 6-7 av 10. Det er jo ikke det beste jeg har smakt. Men til å være en Coca-Cola energidrikk, så tror jeg vi sier at det var en, skal se om jeg tar en siste slurk her da. Jeg tror vi sier en 7er, fordi det kunne faktisk vært en god del mer cola-smak når jeg tenker over det. Hvis jeg skulle ha tatt og drukket den her uten å visst at det hadde vært cola, så hadde jeg, er det ikke sikkert at jeg hadde merket det med en gang, altså, eller kjent igjen det med en gang. Men ja, som jeg sa, den var absolutt god. Den gir jeg i hvert fall luft i magen. Men ja, det her var egentlig hele denne smaktesten for nå, med Coca-Cola Energy med og uten sukker. Hvis du likte den, ta veldig gjerne og trykk liker og kommenter under hva du synes. Men før du går, kan jeg jo fortelle at dette er ikke den eneste smakvideoen jeg har laget. Den forrige smaksvideoen jeg lagde tror jeg var på den nye melkesjokoladen med biter av sørlandschips, så den kan du veldig gjerne gå og se. Og i neste smaktestvideo så skal vi legge det her til side og heller ta og smake på den nye, eller ikke nye, men den nedoppståtte Fanta med shakota, eller lemon and elderflower da, som den heter. Den her tror jeg aldri har smakt før, så det blir spennende å se. Men nå har jeg i hvert fall smakt de her, og det var spennende å se. De var gode. Men om jeg kommer til å kjøpe de igjen,
Det ikke sikkert. Nå det ikke sånn at jeg drikker energidrikk veldig mange ganger i løpet av et år. Nå har man muligheten til å smake på det også. Kanskje det det tilbudet som gjelder da. Men i alle fall, tusen takk for at du så på den videoen her, og så snakkes vi rett og slett igjen i neste video. Tusen takk for at du så på. Ha det bra.